Jan og Bøhler to boligstrøk i Oslo, men også navnet til en veltrent politiker fra Groruddalen, Jan Bøhler. Politikeren har også gjort seg bemerket gjennom å utgi musikk, som for eksempel låta Enkel type, som starter slik. Halla, tjallabais, her kan jeg gå med samme sveis, en nydelig tulipan, 13 i klassen min, het Jan. Jan Norges vanligste mannlige fornavn, men hva det vanligste etternavnet? Et annet vanlig etternavn Nilsen. Hvilken forfatter kjent for å skrive om oppveksten sin på Bøhler i bøker som Skyskraperengler fra 1982? Joakim Nilsen vokste opp i samme område. Jukke og Valentinerne kjent som en av de fire store i norsk rock. Nevn de tre andre. Apropos norsk rock, hva den vanligste bergarten i Norge? Paul Vidar Sævarang og Ole Kristian Stansborg to andre kunstnere med tilknytning til Bøhler. Hvilket kunstverk har de fått den tvilsomme æren av å ha laget høsten 1986? Siri og Kristian. Ja. Vanligste etternavn i Norge, det Olsen eller Hansen? Olsen eller Hansen. Olsen. Olsen sikkert. Ja, jeg tror det. Ja. Ok. Og så det Tove Nilsen. Ok. Tove Nilsen, ja. Den kjenner du til. Mhm. Og så kan jeg bare en norsk rockesanger til, og det Åge Aleksandersen. Nei, han ikke med her. Han ikke med her? Hvis det jo rockegrupper, så har du ikke den. Ja. Jo, det ja, det. Og det band, det De Lillos, Raga Rockers, og så det antageligvis CC Cowboys. Ja, det er da. Nei, men det fra den tida der, liksom. Og Trygve Hofta. Eller hva han heter for noe? Aldri hørt om. Trygve han et band? Med vise fisen. Ja, det var en vei. Altså, jeg kjenner hans sønn, som jeg har vært med på noen TV-programmer sammen med, som skuespiller. Stig Henrik. Ja. Stig Henrik Hoff. Ja. Hoffern. Ja. Hans far var en stor rocker. Jeg tror hvis man først nevner Jokke, så man på jakt etter De Lillos, Raga Rockers og CC Cowboys. Hvis ikke det liksom tidligere at det sånn return. Det orker jeg ikke. Så går vi videre. Bergart. Er det granitt, tro? Hva synes du om det? Den vanligste bergarten, ja, tror du ikke det? Det er for hardt som bare juling, og det masse av det på Vestfoldskysten, vet jeg. Ja. Vi sier granitt, vet du. Ja, granitt. Ok. Mm. Sett tvilsom kunst fra Bøhler 1986, så bare tenk at det noe graffiti, eller... Kristian? Overhovedet ikke. Altså, jeg kan ikke men, finne på noe å svare i det hele tatt. Men, jeg vil bare melde pass. Jo, men hva var tvilsom til 1986, da? 86 var ikke det da liksom graffitin... Jo, det var vel smelte det. ...smelte inn, men... Jeg kan ikke komme på et kjent graffiti-kunstverk. Men du svarer, er det graffiti du... Ja, graffiti svarer jeg. Veggmaleri da, på en måte, ja. Ja. Mm. Takk for svarene deres. Vær så god. For Hanne Kristin. Dere ligger 3 poeng bak. Da begynner vi med noe vi er virkelig ikke sikre på. Ok. Det er dette tvilsomme kunstverket. Ja. Det tror vi er en graffiti eller en piece. En piece? Ja. Graffiti-piece. Er det det? Det heter det piece. Heter det, Jon? Ja, tagging. Tagging, da skriver du bare navnet ditt. Da skriver du Jon, vinneren av 71 grad nord kjendis. Det er det du går under. Det er navn og titel. Ja, ikke sant? Men hvis det en piece, så er det liksom et slags kunstverk, da. Ja. Men graffiti, sier vi da. Ok. I og med at du aldri har hørt om det før. Bergarten. Vi er liksom ikke helt sikre her, eller? Vi har ikke landmare. Sånn diverse, ja, det er voldsomt, men det er jo... Rombeporfyr slår meg ikke som den vanligste. Det er ikke den alle går og snakker om, tror vi. Nei. Nei, men hva snakker alle om, da? Flere snakker om granitt enn gneis. Men det er ikke så mange som snakker om hva som er den vanligste bergarten, heller. Nei, så hvorfor drar dere inn den faktoren i det hele tatt? Fordi det er så vanlig, vet du. Det blir bare vanskelig for dere selv. Ja, gneis eller granitt. Skal vi ta granitt, da? For jeg tror da tar vi granitt, da. Ja. Ok. Og så er det de fire store innen norsk rock. Føler jeg jo er litt sånn, her er jeg programforpliktet til å være bra. Men jeg har egentlig aldri liksom hørt det begrepet, de fire store innen norsk rock. Jeg vet at det er Raga Rockers og Dum Dum Boys. Og Jokke og Valentinerne. Og så den siste har jeg vært innom fryktelig mange. Siri er... Siri døde litt inni seg bare, men ikke tenk på det nå. Nei, Så altså det kan være alt fra Popol Vuh til Turboneger, men jeg lurer på meg å si... Det er de fire store vi er ute etter. Ja. Skal vi si Popol Vuh? Du må gjerne Jan bruke... Jan Teigen, sitt gamle rockband. Ja da, det høres veldig bra ut. Ok. Ok, da kjører vi det. Forfatterinnen? Det var Tove Nilsen. Ja. Og så vanligste etternavn? Der har vi gått for Hansen. For Hansen. Ja. Vi kan jo begynne nederst da med kunstverket
På Bøler, det altså, du kan si at det graffiti eller en tagging, eller hva er det? Altså, en piece, som du lærte en piece, i dag. Ja. Mm. Men det altså det sadfuck-taggen. Ok. De ville lage det styggeste ordet de kom på den gangen, så de kombinerte sad og fuck. Okay. De klarte seg bra, ja, på akkurat det. 1986. Når det gjelder den vanligste bergarten i Norge, så svarte dere granitt. Dere sto mellom gneis og granitt, svarte granitt, og det gneis. Nei, nei, nei. Så det ikke noe poeng der, dessverre. Norges vanligste etternavn, dere svarte Olsen, dere svarte Hansen. Det Hansen som riktig. Nei, det det. Dere gode, altså. Vi så gode. Skyskraperengler, det Tove Nilsen som har skrevet den, og det hadde begge lag. Men så da, når vi kommer til de fire store innen norsk rock. De tre vi var på jakt etter var altså Dum Dum Boys, De Lillos og Raga Rockers. Men dette betyr at Siri og Christian fikk 3 poeng, Fritjof og Hanne Kristin fikk 4. Sadfuck!